Hvordan vi kan regne ut arealet av en trekant utspent mellom to vektorer med hjelp av å bruke vektorproduktet eller kryssproduktet. Og det vi gjorde da var at vi hadde to vektorer, A-vektor og B-vektor, slik. Så hadde vi en vinkel, kaller den for teta, mellom disse. Og det vi gjorde da, det var å si at arealet av denne er en halv ganget med absoluttverdien, lengden av kryssproduktet mellom A-vektor og B-vektor. Når vi nå skal utvide det her litt, så ser vi jo at disse to her utspenner jo en trekant slik. Et parallellogram, det får vi hvis vi parallellforskyver disse vektorene. Så nå tar jeg B-vektor, og så flytter jeg bort hit. Dette her er en identisk vektor til B-vektor, den står bare på et annet sted. Og tilsvarende flytter jeg A-vektor bort hit. Så. Disse to, nå har vi to trekanter, og arealet av den røde trekanten har vi jo gitt ved uttrykket her nede. Og tilsvarende så vil jo arealet av den blå trekanten, om A-vektor her, det vil jo også være det samme som det uttrykket her. Fordi disse to trekantene er både formlike og like store, altså det vi kaller kongruente. Og det kan vi si at det er fordi to av sidene er parvis like store, og vinkelen mellom de to samme sidene, vektorene, er den samme. Så de er A-vektor og B-vektor er jo like lange, og vinkelen mellom de er like lange. Så da har vi faktisk det dobbelt arealet. Vi har arealet A der, så får vi et areal A en gang til der. Så da blir jo rett og slett arealet av dette parallellogrammet blir jo en halv ganget med absoluttverdien av kryssproduktet mellom A-vektor og B-vektor, pluss en halv ganget det samme. Og da blir jo det bare A-vektor krysset med B-vektor, altså absoluttverdien av dette her. Så dette her er for parallellogram, og den forrige her, det er da for arealet av en trekant.